I året var det sånn uvirkelig, for jeg var ikke favoritt. Altså, jeg var en av de som var gode, men jeg var ikke favoritt til å vinne utfor gull den gangen. Jeg husker veldig godt faktisk løpet mitt, og så husker jeg godt det som skjedde etterpå. Jeg kom i mål, og de som ledet veldig lenge. Jeg hadde ganske bra margin ned til andreplassen. Og så blir du stående i mål, og den ene etter den andre kommer bak deg, og så ender det med gull. Da. Altså, alltid kult å vinne, men å vinne gull første gangen, det var ganske spesielt. Sammen med Telenor så ble jeg enig med at vi skulle ta min gullmedalje, smelte den, og legge litt av den gullmedaljen inn i hvert eneste simkort, for å symbolisere hastighet, for jeg hadde raskest nettet. Og sammen så ble vi også da enige om å starte et fond som skal bidra med midler til ting som jeg brenner for. Og gjerne knyttet til idrett og litt sånn idrettsglede. For det synes jeg er en, det har i hvert fall lært meg veldig mye. Prosessen begynte vel med å hente medaljen hjemme hos min far. Ta den med til Innsbruck, så da møttes vi en smie der. Jeg er Alfons Neuner. Jeg er 68 år alt og er smid. Hallo? Hvorfor? Grüße dich! Og jetzt? Gut! Was hast du gebracht? Mein ersten Go-Medaille. Na, Wahnsinn. FIS World Ski Championships 2007, året. Det den ekte. Og så vi litt usikre på om den hanken som holder sløyfer det du har rundt halsen. I forhold til SIM-kortene, om det da, hvis det noe annet i dem, så er det kan det ikke det være der, så da må den bort. Sånn. Da det bare den igjen. Så da det bare å smelte den. Altså, jeg synes at det vi skal gjøre med den medaljen er så mye kulere enn den medaljen seg selv. Men jeg tok meg selv faktisk å være litt sånn, det var litt rart allikevel når den smelte. For den ligger jo i den koppen da, og så blir det varmere og varmere og varmere. Helt til du må smelte, når smeltepunktet, og så bare, så går det liksom 5 sekunder da, så er den bare helt flytende, helt uenkjennelig. Og det var litt, faktisk litt spesa. Medaljen ble da sendt til en sånn fabrikk som lagde pulver eller støv av det. Mitt navn er Brage Bjøntegård, og jobber i Telenor. For noen dager siden så ble gullmedaljen pulverisert, og nå er vi i Nitra i Slovakia for å se på produksjon av SIM-kort. Det var liksom ikke bare smeltende og dyttende inn i SIM-kort. Det var litt mer omfattende enn det. På hvert SIM-kort så er det en sånn liten sånn Telenor-propell i gull. Så hvert eneste SIM-kort som da blir sendt ut da, som har den gullpropellen på seg, har da gull fra den gullmedaljen i seg. Den største utfordringen var å sikre gull på alle SIM-kortene. For å få dette til måtte vi dele medaljen i over 120 millioner partikler. Partiklene ble blandet i klar lakk og trykket over gulllogoen på hvert av SIM-kortene. En gram gull fra VM i året i 2007 integrert i 3 millioner Telenor SIM-kort. Mitt navn er Bjørn Amundsen. Jeg er dekningsdirektør i Telenor Norge. Så å si alt Telenor bygger av 4G om dagen, bygger vi på flere frekvenser. Slik at kundene våre skal få så god 4G-dekning og så god kapasitet som de fortjener. Det å vedlikeholde mobilene til Norge, det er en krevende operasjon. Vi har rundt 10 000 punkter rundt i Norge, og de befinner seg i den innerste fjord, på den høyeste fjelltopp. Derfor har vi et operasjonssenter som jobber 24-7, slik at kundene våre skal ha så godt nett som overhovedet mulig hver dag.
det vi ønsker å bli forbundet med. Vi ønsker å være mest lik Aksel Vi. Jeg er Berit Svensen. Jeg er administrerende direktør for Telenor Norge. Og det som skjer nå er at på disse SIM-kortene så ligger den første gullmedaljen til Aksel. Jeg gleder meg til å dele mitt aller første VM-gull med dere.